Det urovekkende å høre statsrådens begrunnelse for innstrammingene i adgangen til innleie. Det et faktum at det store flertallet har faste hele stillinger, og at bedriftene har ulike sesongsvingninger. Flere høringsinstanser har spilt inn at det er behov for overgangsordninger for bindende kontrakter og tilbud som er inngått. Kan statsråden redegjøre for hvordan bedrifter som allerede har eksisterende avtaler om innleie, vil bli berørt av regjeringens forslag til endringer i regelverket for inn- og utleie fra bemanningsforetak? Statsråd Marte Mjøs Persen. Vårt mål er jo flere faste ansettelser og mindre innleie, selv om dog de fleste har dette i dag. Dette betyr at en del av de virksomhetene som bruker mye innleie i dag, må gjøre endringer i hvordan de organiserer sin virksomhet og bemanning. Og dette er en ønsket konsekvens. Samtidig så ser vi at det for noen av forslagene kan være behov for overgangsregler. Og i lovproposisjonen så varsles det at det vil bli gitt overgangsregler for bindende kontrakter som foreligger på ikrafttredelsestidspunktet, og at det også vil bli vurdert overgangsregler knyttet til øvrige forslag. Og nå har komiteens innstilling kommet. Komiteen har bemerkninger både til ikrafttredelsestidspunktet og til overgangsordninger, og lovforslagene skal behandles av Stortinget senere denne måneden. Overgangsregler vil bli fastsatt i etterkant av Stortingets behandling på vanlig måte, og i lys av Stortingets behandling av saken. Hagerup. Ja, takk, Altså for 16 uker siden så spurte jeg statsråden om dette spørsmålet, og for de bedriftene som står og lurer på hva som skjer med kontraktene, så er jo det dessverre ikke så beroligende svar. Alt som bygges i Norge fra vei, bane til båter er basert på perioder med innleie. Det gjelder også matproduksjon. Og på mandag så var jeg hos Nortura i Tønsberg og fikk høre om det fantastiske samarbeidet med Manpower. Men de er også veldig bekymret for det som skjer nå med innstrammingene i innleie. De sier rett ut at ribbesesongen den må løses med overtid. Det blir en ekstra belastning for de ansatte, og de sier at når lammesesongen kommer, så er det game over. For det klarer de rett og slett ikke løse med overtid. Da risikerer du at sauene ligger i store hauger, og at slakteriet rett og slett ikke klarer å slakte det. En skulle tro at regjeringen hadde omtanke for juleribba og påskelammet, men det virker som om svaret er at bedriftene skal tvangsorganisere i LO for å få avtale om innleie. Så spørsmålet mitt til statsråden er, hvordan skal en sikre at bedrifter får gjennomført sesong og prosjekter i årene som kommer? Statsråd Persen. I norsk arbeidsliv, uavhengig av bransje eller næring, så skal det i all hovedsak være faste ansettelser direkte i de virksomhetene som skal ha arbeidet utført. Og en kraftig innstramming i adgangen til innleie anser jeg som nødvendig å snu en negativ trend, spesielt i byggenæringen. Og de virksomhetene som i dag bruker innleid arbeidskraft fra bemanningsforetak, de har åpenbart behov for arbeidskraften. Og målet er at vikarbyråansatte i større grad skal få direkte ansettelser i produksjonsbedriftene i stedet for. Tiltakene vil ikke føre at det blir noe mindre behov for arbeidskraft og sysselsetting, men er ment altså å ha betydning for hvordan virksomheten knytter seg til arbeidskraften. Takk, Jeg registrerer igjen at statsråden sier at den vil snu en negativ trend i byggebransjen. Og det er jo utrolig synd at en regulerer hele norsk næringsliv med den inngangen. En har sagt at flest mulig skal ha trygghet og fast ansettelse i topartsforhold. Ja, det er vi helt enige i. Det som nå skjer er jo at regjeringen i realiteten kaster ut de som i dag er fast ansatt i bemanningsbyrå til en usikker fremtid, fordi at bemanningsbyråene ikke har det grunnlaget for å kunne leie ut disse personene. Men jeg hører ikke at statsråden svarer på det jeg spurte om. Nortura er veldig bekymret. De sier at de kan løse det kortsiktig med overtid, men det vil bli en for stor belastning når lammene skal slaktes til høsten. Så spørsmålet er, bedriftene skal ansette folk fast, ja det er vi enige om, det vil sikkert Nortura også. Men hvordan mener statsråden at bedrifter skal få gjennomført sesong og prosjekter i årene som kommer? Statsråd Persen. Det vil jo fortsatt være muligheter for innleie, og jeg vil egentlig oppfordre til å se også de mulighetene som ligger i forslaget til lovverk her, nettopp for å knytte seg til arbeidskraft. Og dette er jo ment også for å sikre de seriøse bemanningsbyråene, og at det skal være gode og trygge forhold for de som er ansatt også i bemanningsbedriftene. Vi vil rett og slett kvitte oss med de bemanningsbedriftene som er useriøse. Derfor så er det jo vi foreslår da en godkjenningsordning og en presisering av forholdet mellom innleie og entreprise.
Det er altså muligheter fortsatt for å bruke innleie ved blant annet sesongvariasjon i dette lovverket som er her.